Hallå folkens, vi är tillbaka igen i Planet Zoo. Vi har ett tomt habitat här. De flesta av er ser säkert vad som är tänkt att vi ska ha inne det habitatet här. Det är helt riktigt, det är pingviner. Jag har jobbat lite grann på här, prövt att få till något. Jag vet inte helt vad jag vill ha det för pingvinerna, men varför detta är varför det jag kom fram till för löbe. Jeg er litt begrenset på hva jeg kan gjøre. Jeg har ikke spilt så mye på denne akvatiske DLC-en. Det vil også si at jeg har ikke utforsket alt, men jeg har fått til litt grann nå. Akvatisk tema er på nivå 2, så når denne blir ferdig, så vil vi få mer. Jeg begynner å få litt grann ting. Jeg har fortsatt ut litt is til det. Jeg har laget en brygge her. Jeg har laget en sånn her, hva skal vi si, et hi til det. Så den her er jo egentlig tilregnet av at man skulle kunne se inn, så jeg har litt lyst til å bygge på den. Jeg kom til å forandre, det var bare for å ha noen forløpig. Egentlig kunne jeg tenkt meg å lage litt mer baki her, kanskje hatt en foss, et eller annet. Jeg får se hvordan vi kommer til å få til. Men i hvert fall, jeg tror det skal bli et ganske greit view for de besøkende når de kommer her. De ser her, og så hvorfor sånn som jeg ser det fra mitt perspektiv da. Så jeg tenker vi tar oss og prøve på det. Vi skal også prøve noe nytt. Jeg skjønner ikke meg helt på den, men det er den tingen her. Dyreprat heter den, og den må vi connecte til en instruktør. Nå ser ikke dere den siden jeg er foran her, men jeg kan ta oss og flytte den. Men det er i hvert fall ingen art tilkoblet på den her. Så den kan spille musikk. En av de tingene vi gjør, i tillegg så legger vi til en spesiell art. Så da skal de liksom stå og prate på denne her da, sånn at jeg forstår det. Men jeg er ikke helt sikker på om det er det samme som lærer eller instruktør. Men det finner vi ut av. Jeg tenker vi tar og så begynner vi å sette inn pingvinerne her. Mens vi venter på at de skal komme, så skal jeg vise dere Afrika-habitatet som jeg lagde i forrige episode. Jeg har gjort litt forandring der, så jeg tenkte bare skulle ta oss og vise det. Men jeg har i hvert fall kjøpt pingviner, det er det viktigste, det er det denne episoden skal handle om. Så vi går på dyrelaget her, og vi har kjøpt 1, 2, 3, 4, 5 pingviner. Nå skal jeg teste noe, kan vi flytte alle på en gang? Det hadde vært veldig fint hvis du kunne det, det har jeg ikke testet. Send til dyrehaget, og da skal de inn her. Sånn, vi trykker play igjen. Jeg er veldig fel med å stoppe den pleien når jeg skal gjøre ting. Renslighet i habitat gir risiko for sykdom, ok. Det kan vi dessverre ikke se på nå. Det er noen små problemer igjen, det skjer stort nå. Ok, jeg skal vise dere Afrika Habitat. Her har jeg gjort litt ting, jeg har satt ut en sånn. Jeg har satt ut litt små ting her i forsøk på å få det litt, hva skal man si, litt finere. Men i hvert fall så er det blitt litt mer frodig her inne i Afrika-habitatet, kan man si. Jeg synes denne var veldig kul. Jeg synes den passte, så jeg håper løvene liker det. Men det er hvertfall det løvenes konge, ja. Men så ligger løvene under her. Sant? De vil ikke gå oppå dit, oppå der. Da må vi fysisk flytte dem opp. Sånn som det her. Jeg må bare vise det. Det visste jeg ikke når jeg spilte inn forrige episode, men det går an. Sånn, da står han her, og så går han rett ned igjen. Så, ja. Derfor de får nesten bare ha det sånn. Men dagens episode handler om pingviner. De skal få oppmerksomhet. Nå skal vi se om de blir levert. Dyr har dødd. Ok. Hvem er det som har dødd? Hva er det en sånn her sau? Ok, skal vi bare fikse renslighet. Ja, tilkall dyrpasser, tilkall alt. Jeg føler uansett hvor mange jeg ansetter i den dyrparken her, så er det alltid et habitat som ikke har bra renhold. Så det jeg har funnet hjelper best, er rett og slett bare å selge dyr i et habitat hvis det er for mange av dem. Det er som regel de habitatene det blir problemet. Ok, nå vil jeg se pingvinerne her. Er pingvinene på vei? Vi har satt opp dør. Den er connected der. Der kommer de. Springende med pingvinene. Og der spiller musikk.
Okay, folkens, nå skal vi teste. Hvis vi går på dyrehage her nå. Okay, da var den akvatisk tema, der var den blitt nesten ferdig. Hvis vi går inn her nå. Var ikke der vi skulle gå på personal. Og så går vi på, jeg må ansette en lærer. Så setter vi han der. Og så skal han få lov å komme ned på bakken, så vi kan gjøre noe med han. Vi trykker på læreren. Og så inntett arbeidsområde, og da blir det arbeidsområdet Center Park, for jeg har connectet det her til Center Park. Hvis jeg nå trykker på den her igjen, nå kan ikke vi velge pingvin da, for det er ikke kommet inn. Denne var litt sånn... Men da vil det bli den læreren her som skal jobbe på den her, for der, selve denne tingen her er connectet også til arbeidsområdet. Og så står det ruteplan, som dere ser her. Måned for dyreprat, mars. Neste dato for dyreprat. År 40. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke de kan bare gjøre det der hele tiden. Det er også noe som heter landskapsrangering her. Det står helt øverst. Den står på 12%. Jeg har ikke peiling på det. Vi prøver etter hvert nå å se hvordan det blir. Pingviner. Jeg tror også jeg skal lage snø her til dem. For jeg mente jeg leste at pingvinerne ville ha snø. Jeg glemte jo helt å vise den her. Jeg har vært inn og sett på han, så ta det helt med ro. Jeg kan litt om pingvinerne. Ok. Da har vi det. Ok, en pingvin. Står det to pingviner i hverandre der. Skal vi se. Her er det problemet. Skal vi se. Dyr trenger mindre gress langt. Riktig mengde snø. Jeg tenker vi bare gir dem en del snø her med en gang. Jeg føler at det virker som pingvin er litt nøytral på snø. Det er jo akvatisk og tundra, tror jeg det var på de her. Som vil si biome de liker. Ok, vi går på terreng. Så lager vi resten bare litt snø til de. Må vi sikkert henge opp sånn her... henge opp seg, sette opp sånne her kjølere. De ville ha det relativt kaldt, de der pingvinene. Det er derfor de har fått is og litt sånt oppi her. Da går vi på dyrehage. Det gjør vi ikke. Vi går på... Det står alt av og til, så står det helt stille. Så går vi på den her. Nei, den var det. Jeg går alltid feil. Varme ovne og kjølere. Og så skal vi ha... Da må vi bare ta vekk det her. Sånn. Så setter vi en der. Og så setter vi en der. Skal det være nok til å lage snø her? Da synes jeg den står riktig. Minus rekkevidde 28 grader. Ja, sånn, de kan få det litt kaldt. De skal få det litt kaldt, de her pingvinene, skal vi se. Og den står på... Sånn. Da pleier vi, da skal det med rett automatisk begynne å komme snø her nå. Egentlig så pleier jeg, der kommer det ja. Blir du glad nå? Ikke så veldig. Kresne, de her pingvinene, jeg skal se gresskort. Her renner de inn med pingviner. Velkommen til alle nye. Sånn. Er det nok nå? Dyr trenger mer jord. Jeg visste ikke at pingviner trengte jord. Men det er gøy at de skal få... De liker sikkert å hjørmebade litt. De vil sikkert ha litt hjørmebar. Og så trenger de sand. De trenger jo... Altså, ok. Pingvinerne vil ha alt. De er ikke fornøyd med noe. Men de kan få litt sånn her bak. Nå er jeg også veldig spent på. De skulle ha en viss dybde på vannet sitt, de her pingvinene. Se om de blir fornøyd med det.
Nå blir det veldig grisatt og stygt der, så du lager det fint til deg. Sånn! Der vet du. Nå må jeg legge posten. Sånn, da blir det bra for pingvinerne. Ok. Skal vi se, har dere lyst til å utforske litt her? Den der så jo veldig bugget ut. Sånn går det når jeg skal sette ting kjapt opp her. Første pingvinen tar sin første svømmetur. Veldig bra. Det er bare til å... Oi. Oi, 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 oi. Det må han fikse med en gang. Tilbake til pingvinene. Ok, pingvinene ute der og utforsker litt. Det jeg har merket med parken her nå, folkens, det er jo det at det er ikke så veldig mange besøkende som kommer helt inn. Jeg tror de setter seg litt fast. At de, så jeg har sett litt mer på det der. At nå, å sette opp en ny inngang, da tror jeg faktisk at det går. Jeg kan i hvert fall sette den ut, og det så ut som det begynte å komme folk. Jeg gjorde en test oppi her. Jeg må bare finne ut hvor jeg vil ha en inngang nummer to. For da, det... Hvem er det som har røpt? Nei, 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 nei. Det er det! Oh, no! Oh, no, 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 no! Ok, mekanikerne, de... Ikke helt sånn å stole på, skal vi se. Mekaniker, vi får bare sette ny igjen. Alltid når jeg skal... Alltid når jeg skal fikse et habitat, så skal det skje alt mulig annet midt inni. Skal vi se, det eneste jeg skal gjøre er å reparere habitatvegger. Han kan få lov å gjøre den også, og så skal han være på arbeidsområde Afrika. For det er her. Nå skal vi se. Kom igjen og fikse... Nei! Å nei, det er du. Kan jeg flytte den nå? Altså, de der kommer jo til å ta liv av folk, det. Ok, vi må bare gjøre det. Vi må rett og slett bare, skal vi se. Kan jeg ikke sette det på nå? Jeg håper virkelig han som har tenkt å fikse det der nå. Ja, jeg visste det skulle gå an å gjøre det der. Men du, flodhest, du er nødt til å bli fanget. Og se hvor redd jeg er. Oi. De ble kjemperedd. Er han redd også? Han er sikkert første dag på jobb i dyreparken, så blir han angrepet av flodhest. Ikke bra. Men greit, da burde han ta seg av det. Tilbake igjen til The Penguin. Vi connecter den, ja. Og så skal vi connecte den her. Hva er den connectet? Det var veldig mye lyd, da. Mer sand igjen. Stabilt. Det er ikke nok lyd til å dekke alle dyrene. Er det ikke det? Kommer ikke de seg opp her? De burde komme seg opp her. Men uansett, folkens. Vi er nødt til å sette inn flere ting til pingvinene. Så vi går på habitat. Vi går på alt her. Og så går vi resten på filter. Vi kan gå på innholdspakke. Så går vi på akvatisk pakke. Så får vi opp... hele en ting her. Og det er en sånn det var en badehand, men de kan få det. Den kan de få ute her. Oi, der er han ute og svømmer jo. De kan få en badehand her. Og så kan de få en badehand der. Er ikke det fint? Og så går vi, tar vi vekk den der. Og så går vi på natur, og vi går på stein. Jeg tenkte jeg skulle legge et isflak til de her også. Så de kunne ha koset seg med. Da fikk de et lite isflak der. Så går vi på alle her. Går på habitat igjen. Så går vi på filter. Så går vi på art.
Jeg må bare se hva som kommer opp, og hvis det bare velger pingvin her. Kongepingvin. Ja, der er den de skal bruke. Ah, kult! Ok, så du kan få en undervannsboksmat der. Det er jo litt stilig. Skal se, hvor skal vi sette den da? Den kan stå der. Åja, den er ikke dyp nok. Hæ? Er det ikke dyp nok her? Må den være så dyp da? Ok. Du vet, jeg får ikke endret, gjort det dypere her nå når vi har vann i. Så jeg venter etter ut vannet. Det var litt kjipt. Den har jeg lyst til å teste. Hvordan kan de fylle på vann i den da? Nei, vann sier jeg mat i den. Vi får begynne på land her. Men den der har jeg lyst til å teste også. Og se, de er såpass mange de pingvinene at de kan få litt flere her. Sånn. Den der var jo veldig stor da. Vi trenger ikke det der nå. For det er meningen at de skal sove inn i her. Jeg skal bygge på dem mer. Jeg skal fjerne litt tilbake, så skal jeg resten bygge på dem og gjøre dem litt bedre. De kan selvfølgelig få en sånn speil. De kan få en sånn. Den kan stå. Jeg kommer klar på å se den. Det er ikke alltid det lette på å se ting her. Ser du at den står i luften nå? Nei, den får stå sånn. Nå er pingvin ute i vannet da, så da får ikke jeg fjernet vannet her. Så det er veldig dumt. Vi pleier igjen. Ingen som jobber på den der. Så da vil de sikkert ikke komme og jobbe på den her før i mars da. Nå er vi i november. Det er vinter. Det er litt stygge vær i parken. Ok, liker de seg her nå, sosiale forhold, for lite område eller for mange dyr? Jeg følte jeg lagde ganske stort plass til pingvinene, men det er greit nok. Vi får gi det litt tid, av det endrer det der seg litt i gang. Han der synes det samme, ja. Og de trenger fortsatt mer sand, ja, vi får bare sette inn litt mer sand da. Vi kan få litt grov sand da. Det hjelper litt, tror jeg. Ok, dyrene svømmer kun under vann hvis det finnes et tilstrekkelig stort område med 4 meter dypt vann. Er det noen måte vi kan se hvor dypt vann vi har? Helt sikkert ikke. Ok, vi må bare teste her. Skal vi se, hvis vi går på terreng, vi går på vann. Ok, det gikk. Stakker pingvinene. Så går vi på den. Lager det dypere for det gjeng. Jeg hadde et forsøk på å lage det her, så det skulle liksom bli litt, hva skal man si? At de skulle liksom få se litt for ovenfor her. Jeg vet ikke om hvordan vi ser hvor dypt det er. Det er sikkert en måte å gjøre det på. Jeg vil si de har ganske stort område her nå. Sånn. Jeg lurer på om vi rett og slett skal bare ta og så... Før vi gjør det, så kan vi ta oss og gå inn på den her. Jeg vil liksom ikke ha jord, det ser så grusomt ut. Kan man ha snø på bunnen av vann? Det kan man sikkert ikke. Jeg liksom mener at det skulle være litt sånn stein her. Ok, da prøver vi igjen. Det passer fortsatt. Hvis vi da går til habitat. Nei.
Den er fortsatt ikke dyp nok. Jeg vet ikke mer om denne skal stå under vann, eller hva jeg er. Det er rett og slett ikke dypt om. Skal vi prøve en gang til? Vi prøver en gang til. Det har jeg lyst til å få til. Det er på en måte første sånn her vanndyre jeg lager, så vet vi det. Det har kommet masse andre dyr også, som otter og... Sel tror jeg ikke kom til. Jeg er litt usikker. Nå tar vi vekk den her igjen, og så går vi på... Det er sikkert samme på de. Så tar vi intensiteten opp på 70, og vi tar den litt større. Jeg trodde det skulle være så dypt, altså. Men nå er det sånn at nå får jeg lyst til å endre den her. Nå får jeg lyst til å lage glassgei nedi, sikkert at folk kan gå ned. Litt sånn som oppe med krokodillene. Det har jeg faktisk lyst til å gjøre nå, men da får ikke de sett denne her så godt. Jo, de kan kanskje se det derfor. Jeg vet ikke, nå må ikke få nye ideer. Da blir episoden evig lang. Så det der ideene mine er for å styre med etter episoden her. Skal vi se. Uansett folkens, veldig hyggelig at dere ser på de her Planet Zoo-videoene. Hvis dere har ønske om neste dyr, så kan dere få lov å skrive det i kommentarfeltet. Kanskje legge ut en liten poll på YouTube, der folk kan vote på hva neste dyr blir. Hvis ikke det er dypt nok nå, så vet jeg ikke, altså. Da vet jeg ikke hva jeg skal si. Vi setter inn igjen barn. Altså, nå er det jo veldig dypt her. Det må jo være 4 meter nå. Vi prøver. Habitat. Hvis ikke det går nå, så skal jeg eksperimentere med det utenom. Ja, den er klar. Vi fiks. Ja, jeg glemte faktisk når jeg satt i vann, så forsvant det grønne. Da ble det sånn som det skulle bli. Men ok, kult. Da fikk vi det til. Hva skjedde med pingvinerne? Hei du, pingvin! Nå må du ikke fylle mat oppe de her, da. Jeg lurte faktisk lite grann på om jeg skulle lage en... De må gå ganske langt nå for å tilberede det her. Så, vi skulle lage en liten sånn her... arbeidsområde baki der. Skal vi se, den her må vi ha. Kongepingvin. Skal vi se, dyrevarslet. Det var en ting til. Det var på tide, han hadde begynt å fikse det der, altså. Vi kan ikke ha flodhester springende løser. Det går ikke. Skal vi se, hva var det mer vi skulle gjøre? Pingvinene er på vei ut der, veldig bra. Du vet, det er litt dumt nå. Nå kan ikke de gjestene se hva som skjer under her. Jeg trodde ikke pingvinene skulle ha det så dypt, men... Nå er de litt sånn som krokodillene. Selv om krokodillene ikke går så veldig mye ned i vannet. De ligger mest oppe og sover. Ok, så den der er klar den. Men jeg tenker kanskje det er en idé. Kanskje det er en idé. Det er jo bare til å fjerne her. Og så eventuelt la det gå, la for eksempel bakken her gå nedover. Så kan folk se pingvinene under vann. Det hadde vært litt kult. Fin musikk det var. Litt sånn som vi har her. Litt sånn, tenker jeg. Sant? Du ser, da kan de se krokodilen ned her. Jeg synes det ser finere ut, skal jeg være helt ærlig. Gjerne kom med forslag hvis dere også har noen tips til hvordan vi kan gjøre det. Men jeg tror det kan være veldig kult. Så har jeg sett bare få den her ned. Men da, det tar litt tid å fikse. Spillet er ikke helt bygd for å gjøre det, egentlig. Så jeg har også litt, på en måte, har kanskje en liten foss baki her, et eller annet. Jeg vet ikke.
Men det synes jeg de er fornøyde nå, også noenlunde, de pingvinerne. Du så med en gang vi fikk mer dybde på vannet nå, så det her kan jo være tips til andre, så blir det veldig mye mer aktivitet på de med en gang her. Yes. Men jeg tror vi tar og så avslutter episoden der, så skal jeg ta så finpusse litt mer her. Dessverre er det ikke så veldig mange gjester som har kommet bort her. Enten så har det med at ikke vi har markedsført ut mot verden at nå har vi fått pingviner, eller så er det at folk er for opptatt nede i den andre delen, for hvis vi går ned her, så blir det på en måte mer og mer, ja, her står de, sant? Det blir på en måte mer og mer folk til, ja. Så jeg tror jeg skal prøve å sette opp en inngang til. Jeg tror det er på tide at vi gjør det, faktisk. Om vi får en ny en her, om vi så hadde hatt en her borti også, så gjør ikke det noe, egentlig. Så lenge vi får spredd litt mer. Så, yes. Men uansett, tusen takk for at du så på videoen. Gjerne trykk en tommel opp hvis du vil ha mer Planet Zoo. Gjerne abonner hvis du vil få med deg neste video. Vi snakkes. Ha det bra.